The King has returned. Heisan folkens, og velkommen tilbake til La oss game Retro Edition. I dag skal vi ta for oss et av mine favorittspill gjennom alle år, og det The Lion King. It's da. Ta vekk noen musa, kanskje. Jeg har jo tidligere skrytt på meg at jeg kan fullføre det spillet her på en time. Og det har jeg gjort. Det ikke kødde, altså. Men jeg tviler litt på at vi får til det nå I dag. Men vi gir det et forsøk I hvert fall. Så får vi se hvordan det går. Jeg synes grafikken her så utrolig fin. Og den første banen tror jeg faktisk favorittbanen min på hele spillet. Alt bare, den så grønn og pen og nice, very nice. Og så pinsvinner altså. Pain in the ass. Skal vi se, jeg tror vi kunne hente noe nede her, ja. Får vi mer helse. Det kjekt å ha med. Skal vi se. Og så det vel en... herregud. Nei, kan ikke rulle på han. Det var en sånn hemmelig greie her. Da du får en ekstra continue, slik at du har flere sjanser for å bli game over. Pluss et ekstra liv. Skal vi se, da må vi rulle ned her. Å, herregud. Det var jo ikke meningen. Sånn. Sær. Simba søt, altså. Sånn. Da kan vi fortsette. Musikkene, altså... Altså, Elton John skrev jo soundtracket til... The Lion King. Fantastisk soundtrack, altså. Her ute det vel også noe å hente, ja. Simba syns tydeligvis at alt cool. Men det jo greit. Ja. Første boss. Veldig enkel. Blir fort sliten, disse høyenene. Dårlig kondis, tydeligvis.